Ja, kjære venner! Kjære Mathias, det er godt du fikk av deg russedressen før du ble direktør for første gang. Hvem er forunt å starte sin karriere? 23 år gammel, han barberer seg bare to ganger i uka. Og så åpner det, skal resonere hele hotellbransjen. Tenk! Hvis de hadde fått samme mulighet, hvor hadde jeg vært da? Så lurte nok på, hvorfor i alle dager står jeg med hjelm på hodet? Ja, det er fordi det holder på å eksplodere. For det, vi jobber nå i ekspressfart. Vi går rett herfra til Oslo. Vi skal revolusjonere hotellbransjen. Se på den tavla her. Alt det du ikke trenger. Denne tavla er fortiden, den er historie. Vi skal røske den opp, rive den bort. Her er hotellbransjens Norwegian. Dette er drivlineren. Vi går alltid i rute. Og hvorfor starter vi i Nordens Paris? For det er her fremtiden skapes. Her er midnattssol. Her er fantastiske muligheter til å kjøre ned ukjente fjell og oppleve ras for første gang. Her har du mulighet til å skape historie på sosiale medier. Tromsø er i rivende utvikling, og vi skal utvikle oss med. Så tar vi en overgang som blir bratt. Det er alltid rom for forbedring. Jeg elsker hotell, men denne hotellbransjen har ikke vært kjent for en bransje som går med hurtigtogsfart inn i den nye fremtiden. Hotellbransjen er som Orientekspressen. Klassisk and still going strong. Jeg blir varm når jeg prater, men jeg har vært på Orientekspressen. De tar seg knapt nok sakte inn i fremtiden. Har dere sett ledelsen for de store hotellselskapene? De er omtrent helt like. De er omtrent samme sted de kjøper dress. Den er omtrent samme blåfarge. Og den er omtrent ikke forandret seg på 20 år. Jeg tipper de ville fått sjokk når hotelldirektøren kommer i jeans, sneakers, skitten, t-skjorte. Og så har han kawaii. Jettebra. Altså, de har omtrent det samme slipset de hadde for 20 år siden. Det er fargen som er skillende. De har omtrent samme kona. Nei, de håper om de har det. Men altså, det er nesten ingen forandring. Altså, når de snakker om selfies, så gjør de det med egen fotograf. Når de hører ordet hashtag, så vurderer de sannsynligvis å ringe politiet. De tenker at når de får seg vekk Snickers, så må de bruke kniv og gaffel. Altså, de tror yoga er et land i Asia. De liker at ting skal være omtrent som det var for 20 år siden. Men inte nu. Ikke vi. Dette er alt igjen. Er det mulig å få en øl som bare... Dette er det de liker. Minibar, restaurant, konferanse, roomservice. Den er til å drikke. Concierge, spa. Alt det her er vel og bra. Men det er business as usual. Og det er litt kjedelig. Men revolusjon, det er noe som er nytt. Du må bytte ut dressen med t-skjorte. Altså, graffiti, det hører hjemme på museum for de som bor på Comfort Hotel Express. De som bor her, det er de som ikke bruker paraply, for de har glemt den, men de husker alltid selfie-stanga. Altså, de som ikke bor her, det er de som gjerne har sånn valens sang til fostre. De vil heller ha Metallica med Enter Sandman for å sove. Det er de som går med solbriller når det ikke er sol. Og det er de som
ikke gå med solbriller når det er sol. Men det er én ting de elsker. En god seng. Og sengene her. Herre Jesus. Vi har jo senger som du skulle tro det var på Four Seasons i New York. Men rommene er mindre. Minibaren er borte. Konsiersen er bytta ut. Med tromsøværingen som sier nei, gå heller på det stedet der. Eller så har vi en app. Når du sjekker inn her, så er det ikke noen som har bært kofferten din. Du må bære den sjæl. Og dere som bor på det hotellet her, dere ville fått nervøs sammenbrudd hvis noen tok kofferten din. Du ville meldt til politiet og tenkt den er stjålet. Her handler det om vi gir deg det du skal ha for å ha en god natts søvn. Og resten, det har allerede fiksa sjæl. Husk å si noe. Ja. Men det, bare tenk på en ting. Det er ikke et sted hvor du kan bo på et sånt produkt som dette. Og prisen starter med 3,99. Og da tenker du 3,99, det er noe du forbinder med sånn der hotell hvor du knapp nok tør å gå inn, for du er redd for å bli infisert av alle mulige greier som er der sånn. Du tror det er sånn, det er sånne rom som er leiret på timebasis. Altså dette er sånn, det er sånn der litt gamle slitne, men ikke dette! Dette er nytt, fresht, annerledes. Vi har så rask wifi at det rister i rommet når det kommer inn her sånn. Og det er sånn, det er en del ting som er nytt. Det handler om at vi skal ta byen tilbake til mange som vil reise her, men som har tenkt at jeg gidder ikke å bruke 1500 kroner på rom. Jeg gidder ikke å bruke 2500 på rom. Jeg skal bruke 399, 499, 599. Vi skal ha de som tror på jeans og t-skjorte, men som elsker å reise, elsker å oppleve. Vi skal ha de som tar med seg vennene sine og går ut og bruker penger på rockkonsert, kulturarrangement, et eller annet. Vi skal ha reklamedama fra Oslo, ingeniøren fra Trondheim, klesdesigneren fra Italia, backpackeren fra Sri Lanka, skibomsen som kommer til lynsåpne fra Canada, entreprenøren fra Frankrike, vinsmakeren fra California. Det spiller ikke noen rolle hva du gjør, og det spiller ikke noen rolle hvilken alder du har. Du vet bare at det du skal bo midt smakk i byen, og du skal ikke betale mer det som er nødvendig for rommet. Og derfor er det en revolusjon. Mine venner, jeg har på meg hjelm fordi jeg skal symbolisere hvordan vi skal... Nå kan jeg ta denne, så ikke noen blir skadet. Der, tusen takk. Så tar vi en skål. Skål. Det er nå mora begynner. Nå skal han putte prisen. For å symbolisere dette,